Jeg vet ikke om det er uklart. Ja, det var jo dårlig. Hvor mye man er. Jeg sover jo med. Jeg begynte å vaske og rydde hele tiden også når jeg fikk mer energi. Så stort soverom, eller leiligheter, så har jeg gang og sånn. Dass og bad. Helvete telefon. Ja, jeg suger på den her. Vart fargen gul. Og så har jeg sånn her for å renske lufta hele tiden. Det er ganske rått. PC-greien, beste keyboardet, beste musa i verden, selvfølgelig. Så lenker jeg sånn, her funker på TV-en, så har jeg ordentlig recliner, så jeg kan bare ligge rett fremfor TV-en. Og så hvis folk kommer på besøk, da lager jeg sånne her rom til gjester eller folk som venner og sånt. Jeg liker bra PC, 25 000 bare PC-en, beste gaming-skjerm. Men keyboardet er ikke så bra, men alt annet er bra. Og så har jeg tre headset, folk kan trene, stor skrivepult. Og så, jeg har jo, jeg har kjøpt 15 av de topp 10 beste, nei, de beste musene i verden, kjøpte alle. Så har jeg liggende masse, folk har store eller små hender og sånt. Så, sofa og sånt. Ikke den største leiligheten, men jeg tror det er 75 kvadrat. Jeg har en tredje PC også, men det er liksom for noobs. Så, balkonggreier. Så, bor jo at med bunnpris. Og så skal vi se. Så kjøkken, ja, liksom pasta, ris, alle krydderne som går til kylling, cottage cheese, gulrøtter, egg og kjøtt og biff og kylling. Det er litt sånn som, ja, hele leiligheten, tror jeg. Ja, jeg kjøpte noe kunst fra California, måtte betale 12 på det, så ble det alt for dyrt. Sånn her piss på veggene, men ikke noe, jeg vet ikke hva man skal ha på veggene. Men her er kanskje den tøffeste. Den der, den dyreste var den der. Altså, ja.